Restaurant Reconica. Det var et veldig spesielt sted. Vi spurte om å få menyen, men det fikk vi ikke. Vi fikk mat i stedet for. Dagens mat. Meget spesielt. Utrolig godt. Jeg må jo bare si at jeg kan anbefale restaurant Reconica til absolutt alle. Det var enormt kjekt. Jeg har aldri opplevd så god og personlig service. Dette var en enormt kjekk opplevelse.